er gjøgler appa. Det vi gjør er litt aparte. Det blir kalt komedianten Atte. Ja, vi er et riktig lag. Og vi kjenner hver flekk på verdens karte. Gjennom snø og saps og vind, høst og vinter, vår og sommer reiser vi. Og overalt vi kommer gjøgler klovnen Harlekin. Men først går han i gatene og trommer. Kom og se vårt spill. Og alle former til at alle strømmer til. Og se på vårt teater. Vi vil være til behag. For vårt fag er å spille teater. Hva for æren har dere? Kongen har gitt meg lov til å opptre overalt i hele landet. Ja vel. Passer. Takk. Og velkommen på torg i aften. Du tar deg helse, va? Kom igjen, lille pjokk. Du skal se på jøgler i kveld. Kom igjen, du står der og være stor jøgler på scenen. Kom nærmere. Kom nærmere, mine damer og herrer. Her er ingenting å være redde for. Bare være glade. Prøv å samle så mange som mulig rundt omkring. Kom igjen. Nydelig! Velkommen til aftens forestilling! Ja! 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 Kom og se ekte kjærlighet, lidenskap og sorg! Kom fra kriker og kroker! Kom fra gater og torg! Kom fra ned! Nå, skriver vi, Karle. La oss begynne. Amsterdam, Rotterdam, Haag. Kom og se vårt spill. Og alle former til at alle strømmer til. Og se på vårt teater. Vi vil være til behag. For vårt fag er å spille teater. Forlatelse, skjønne fruer, forlatelse. Så ja! Kjære venner, siden dette er selveste julekveld, kløne, vil jeg gjerne fortelle en riktig julehistorie. Ja, mange vil kanskje si at det er et eventyr, men jeg vet at hvert evige ord er både sant og visst. Ja, bare spør lille Kolumbin. Ja, visst. Ja, måtte jeg straffes fra oven hvis jeg lyver? Takk for tilliten. Men likevel begynner denne historien slik som et riktig eventyr skal. Ja, jeg kom her. Hør bare her. Kom igjen. Kom igjen, nå skal du høre. Det var en gang et land som var så vakkert. Ja, det var så vakkert at alle som kom dit synes at et vakrere land hadde de aldri sett. Og i dette landet hersket en konge. Og denne kongen hersket både vel og bra,
Ja, så alle som bodde i landet synes godt og vel om ham. Og kongen med sin dronning, de bodde i et stort slott. Ja, vet du. Kanskje var det nettopp et slikt slott som det dere har her. Kongen og dronningen hadde bare ett eneste barn. En liten pike som ble kalt Gulltopp. Ja, hun var den søteste noen kunne tenke seg. Hun var kongens øyensten og dronningens hjerteblod. Ja, hun var den visst kjærere enn selve livet. Og alt folket forgudet den lille arveprinsessen. Kongen hadde en fetter også, som var greve. Men han var det visst ingen som likte. Den dagen vår historie begynner, var det svært travelt på slottet. Kokker og kammerfrøkner, stallgutter og vaskejenter, kjøkkengutter og stuepiker. Alle hadde de sitt å stri med. Herregud, din drakkerunge! Og det var jo ikke så rart at det var travelt. For det var jo selveste julekvelden. Ja, just som i dag. Ja, kanskje det er nettopp i dag at denne historien begynner. I dag må du være ekstra fin, vet du. For i dag er det julaften. Jeg gleder meg til å se juletreet. Ja. Er det fint? Det får du vente og se. Men først skal du få et fint smykke av meg. Se her. Et gullhjerte. Sanja, se her. Så fint og blankt det er. Ja. Kan du se julestjernen? Skinner den ikke fint? Jo. Etter den viser seg bare én gang i året. På julaften. Så fin den er. Ja. Stjerne, jo. Ja, men synes du ikke den er blank og fin, da? Kjære lille prinsesse, det er jeg, Ole, kongelig overhoff-gulvrengjøringsguru-bondemester, som har pusset den. Jeg har knikket og gnudd på den i flere dager. Og aldri har den stjernen vært blankere. Den virkelige julestjernen er mye penere. Mamma, kan ikke jeg få den ordentlige julestjernen og sette i toppen av treet? En stjern! Et lys til fjern! Så gjerne du egentlig vil ha den! Glem ikke, den stangen kan stikke. Bruk heller blikket i sted. En stjern er livets lanterne. En stjern gir håp. Eller spenn! Så glem du.
Du kan ikke få den. Først må du gi den ditt hjerte. Men hun har ikke noe bad til jeg aldri vært. Tent en ny lutt til vår graciøse venn, er du snill. Jeg skal gå ut og finne julestjernen, ja. Så kan vi ha den i toppen av tre. Kom hit da, jenta mi! Ja, mine damer og herrer, jeg skal synge en liten sang om en person som vi alle kjenner godt, og som vi er så forferdelig glade i. Jeg er den vakreste, klokeste, tappreste mannen som noen har sett. Jeg er den rikeste, flinkeste, flotteste mannen på denne planet. Jeg er en smekker og sikker sjarmør. Jeg er så lekker som sukker og smør. Jeg er den vakreste, tappreste, klokeste, deiligste mannen jeg vet. Jeg finner meg ikke i å bli offentlig fornærmet av denne... Og før visen min er slutt, har jeg knekket nok en lutt. Så, mine venner, husk hvilken dag det er i dag. La oss da i det minste prøve å leve i fred og fordragelighet. Det med lutt er ganske lurt, det. Med denne lutten her er det to sider. Det er den musikalske siden, og så er det den matnyttige siden. Nå er det ikke så mye det er plass til akkurat, men hadde jeg spilt orgel, så hadde jeg hatt... Åh, du søkte pantyt. Perfekt til minste detalj. Herr Stjernetyder... Doktor Astrologie, om jeg må be. Altså, herr doktor, de som er så kloke og kan og... vet så meget. De vet kanskje også hvordan man lager gull. Gull? Altså, jeg... Det vil si vi, kongen og alle vi andre, kunne trenge litt rikdom. Jeg mener litt mer rikdom. Og derfor tenkte jeg at de med deres kunnskaper kanskje kunne... Ikke et ord til kongen. Selvfølgelig, det måtte bli mellom oss. Ja, så kunne vi jo senere overraske kongen. Selvfølgelig. Unge mann, min vitenskap er eksakt. Mitt fag er stjernehimmelen, å lese fremtiden i stjernene. Å lage gull, trolleri, fiksfaks. Nei, rene hokum pokum. Nei, stjernehimmelen, det er noe ganske annet. Å kjenne stjernehimmelen og kunne tolke den, det er vitenskap. Ikke en aldri så liten gullklump engang. Nei, ikke engang det. Og deres kongelige høyhet. Unnskyld. Å nei, det var bare morsomt. Onkel, kan ikke du vise meg julestjernen? Jo, visst, lille venn. Jeg vil så gjerne se den, skjønner du? Ja, du skal få se den. Nå skal vi se. Der oppe er den. Er den ikke pen? Jo. Vil du like å ha den? Ja. Du kan få den hvis du gir den hjertet ditt. Dette? Gullhjerte? Ja, ja visst. Du går bare ut i skogen nå i natt.
For det er bare i natt den lyser, vet du. Kan ikke du bli med meg? Nei, det er ikke det spor farlig. Nei, men er det ikke hans praktfulle velbårenhet greven i egen høy person? Forsvinn, din narr! Akkurat, ja. Nei, det er stengetid og sengetid både for grever og prinsesser. Adjø. Kjære lille pike med det gyllne hår, nå må kvelden vike, den er snart i går. Dagen står i gården, venter på sin tur, det er snart i morgen, time glasset snur. Hode på din pute, hånden under kinn, stjernen skinner ute når du sovner inn. Kjære lille pike med det gyllne hår, nå må kvelden vike, den er snart i går. Godnatta. Sov godt, ungen min. Jeg vil ha deg.
Ja. Så bærer han sted igjen, da. Ja, det gjør det. Kom. Å, nei, du. Husk hårdlappen må skules med sand og vanne juletre og... Stup ikke særklasse, vasker juletre. Nei, vanne juletre. Petrine! Petrine! Prinsessa er bort! Hun er på rommet sitt! Hva? Ole, du tar den med når jeg tar den med. Denne forferdelige nyheten, og jeg ilte straks hit for å være hos dere i denne sorgens stund. Kan jeg så sant være til noen hjelp, så bruk meg. Takk. Takk skal du ha. Herre konge, vi har lett over hele slottet, men prinsessen er ikke å finne. Stakkars liten, du har sikkert gått ut for å finne julestjernen. Ja, jeg bare lo av henne igjen. Tenkte jo ikke at hun mente det alvorlig. Herregud, hun er sikkert ute i den kalde vinterskogen. Hva skal vi gjøre? Send alle soldater ut for å lete etter henne. Ja vel, herre konge. Ja, men så gjør noe, mannen. Stå ikke bare der og kopp. Men hva skal jeg gjøre da? Uten stjerne og allting? Det er jo midt på lyse dagen. Folket, høyst elskede datter, prinsesse Gulltopp er forsvunnet fra slottet. Der utloves en belønning på 100 gulddukater. Til den som kan bringe prinsessen tilbake. Hit under vårt seil. Jaha, da gjør vi som vi pleier da. Mynt til venstre, kron til høyre. Jaha, mynt igjen. Det blir venstre. Høp. Kom igjen! Stopp! Hva er det for noe? Hva da? Der nede. Nei, men se her. En liten pike. Nei, men stakkars liten. Hun lever ennå. Hun har nesten ikke noe klær på seg, jo. Vi tar henne med oss. La oss ta vare på dette lille barnet. Og gi det all den kjærlighet det aldri noensinne har fått. Stakkars liten. Det går nok bra, skal du se.
Har dere sett prinsessen? Nei, vi har ikke funnet henne. Søkt etter prinsessen overalt, men hun ikke å finne noe sted, hverken i skogen eller i landsbyen. Ungen min! Har dere søkt overalt? Ja, herre konge. I deres rike hun ikke å finne. Vannete stjerne! Vik bort fra mitt rike! Gud, hva har jeg gjort? Nå er det 12 år siden vi var på disse kanter sist. Og i denne tiden har vi spilt teater overalt. Og fattig og rik og ung og gamle. Men her det ikke lett å få tak i folk. Vi har hørt at det sorg her i landet. Prinsessen og dronningen ble borte på selveste julekvelden. Og kongen har forbannet julestjernen. Fy for all ulykke. Har dere hilst på Sonja forresten? Er ikke det en kjekk jente, kanskje? Hoppla! Forestilling. Nei, her visst ikke mye å hente. Kanskje vi har en mulighet på slottet? Ja.
det meg du snakker til, eller? Petrine! Du kan da ikke sette deg i den stolen, vel? Hvilken stol da? Tronstolen! Ole, er du ikke sånn litt sånn glad i... Glad, nei? Hvordan kan du være glad i dette slottet her? Sorg og elendighet i 12 år. Det blir gærne, jeg. Det er ikke å smile en gang. Jeg er ikke sånn glad, jeg mente sånn glad i... Jo, jeg er glad. I hva? Jobben. Det er mye ansvar, vet du. Mye som må gjøres. Kongelig overhoffgulvrengjøringskure, bondemester. Det er forferdelig intenst krevende. Og anstrengende. Unnskyld. Bare hyggelig, det. Petrine, jeg synes det er for mye sorg her. Kongen er helt ute av seg, og... Ole, kan ikke jeg få lov å si noe nå? Bare... Nei, det er jo galt, da. Jeg skjønner ingenting. Jeg skulle da stå adekvat i det 7. hus, men jeg skjønner ingenting. Hva er det du ikke skjønner nå, da? Etter min beregning skulle julestjernen stå over slottet nå. Jeg skjønner ingenting. Kan vi hjelpe deg med noe? Det var simsel og bym. Og så går vi opp i slottet. Jeg ber at vi ikke får det. Det er ikke greit, vet du. Nå har han lett etter stjerna i 12 år. Klart den blir gæren nå. Du, Ole. Har du noen gang kjent at hjertet liksom... At det... Er det fred å få? Hva skal dette bety? Er ikke salen klar igjen nå? Vet dere ikke at det skal være et stort og viktig møte her i dag? Vi kan ikke ha slik slendrian! Hvor mange ganger har jeg sagt at min stol skal stå ved siden av kongens? Sett i gang! Det blir bare verre og verre, han. Ja, får han mer makt nå, så blir det ikke lett her i land. Hans Majestæt Kongen, Hans Høyhet Greven, den superbe vismann Amandus Amsterdamus, den supreme doktor astrologi Lille Leo Gillelang, den er Svensson, professor emeritus från Uppsala. Har jeg samlet dere, de viseste menn i verden, for at dere skal fortelle hvor min datter, prinsesse Gulltopp, og min hustru, dronningen, er blitt av. Og hvorfor julestjernen er blitt borte. Jeg overlater derfor ordet til denne lærde forsamling. Vel, deres majestet, vi har drøftet saken med nøye. Og jeg vil gjerne med en gang gjøre det klinkende klart. Då stjärnan försvann också prinsessan och drottningen. Och följdligen... Må julstjärnen finnas för att deras majestäts datter och hustru kan komma till rätt igen. Jo, det ligger i sakens natur att julstjärnen må finnas först. Ja, och den frågan är mycket svår att lösa. Det må vara dant en uharmonisk konjunktion. Mellom sol
och Merkur. Från denna samlade värdering måste man ju säga att... Kain, som ellers är oförenlig, har ingått en ambivalent symbios. Och det är ju inte alls bra. Men på den ena sidan och på den andra sidan... Ja. Jag må göra uppmärksam på att vi rättar sökelyset mot alla förhållsam... Samma. Stopp! Detta följer ingenstans än. Kan vi inte finna stjärnen? Så får vi laga en ny. Genialiskt! Märkligt att inte jag har tänkt på det förr. Det visst! Det är inte helt enkelt. Men hur gör man en stjärna? Jag kan i alla fall försöka. I min ungdom experimenterade jag lite med att lage guld. Rent vitenskapelig, selvfølgelig. Jeg kunne tenke meg å lage en stjerne i guld. Vel, så sett i gang. Hvem kom først? Høna? Eller egget? En person ved navn Harlekin ønsker foretrede for deres majestæt. Deres majestæt? Jeg vil spørre dem ydmykt om ikke jeg og min teatertropp kan få spille for dem og deres hof i aften. Det var endelig lidt uheld. Hva? Det var det som skedde. Det blev bom. Bom? Bom. Hvordan vågde de at fremføre en slik uhørt forespørsel? Vet ikke at det hofsorg her i landet? För tasken spiller den ut. Deres majestät. Deres majestät. La disse jögarna få en chans. För selv i slutt, där sorgen rår, bör gleden være gäst. I morgen är i dag, i går. Så la oss ta en fest. Du har rätt. La jaglarna få slippa till. Så bör i alla fall föreställningen vara god. Det blir den säkert. Och det ska jag personligen sörja för. Jag måste spöra om jag tänkte. Jag har ett problem, känner du? Ja. Jag är så glad i Ole. Oh, ja. Ja, men du så känner du det så får jag inte han att förstå det att vi är glada i varandra. Så tänkte jag att du som är skuespelerinna och allting, jag tänkte att du kanske kunde hjälpa mig med att få han att förstå det. Förstå vad? Att han är glad i mig. Ge en kyss. Ett kyss. Ett kyss. Ett kyss.
Nei og nei. Hva gjør en søt liten jente som deg her, da? Blant disse taskenspillerne? Taskenspillere? Nei, vi er skuespillere, vi. Ja, kanskje det. Jeg kan faktisk noen kunster selv. Se man det. Fingerferdigheten er ikke bare den en gang vår. Nei. Den er din. Men først vil jeg ha et lite kyss for den. Men, å! Grevens kjærlighet til folk i full utfoldelse. Jeg tenker jeg kom i grevens tid. Hei, greve. Hallo. Ja. Herr Olje, har de nu pusset og skuret salen fin og ren? Nei. Ja, så gitt, er det en lissomdronning ute og går? Ja, da er det vel best at vi får en konge også. Er ikke jeg flott nå, kanskje? Ole, da, du må være her. Stille når kongen taler. Hva befaler majestuten? Den beste mann på slottet er Ole. Konstituert kongelig overhoff gulvrengjøringsskurebonemester. Han har for liten lønn, og jeg befaler at hans lønn fra i dag av skal fordubles. Har du forstått? Ja vel, deres majestet. Videre, så skal han overta Petrines jobb. Overhoff stuepike passer skal være hans tid. Nei, det er grenser ikke jeg har. Mange ting å gjøre, Ole, nå. Har du forstått? Ja, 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 jeg har forstått. Men jeg vet også at det er meg som bestemmer her. Og det er jeg som befaler hva du skal gjøre. Gi ham et kyss. Det varer lengst med ærlighet, slik heter det forvisst. Men ut i krig og kjærlighet, man kommer lengst med list. Kjære venner! Jeg vil få lov til å presentere Harlekin og hans verdensberømte ensemble. Oi! App! Ja. Vi vil få lov til å fremføre et lite julespill for dere i fire tablåer og med moralsk slutt. Enhver likhet med personer eller situasjoner i det virkelige livet er en ren tilfellighet. Mine damer og herrer, ladies and gentlemen, mesdames et messieurs, julestjernen som ble vekk. Første tablå, intrigemakeren. Det er ikke greit å leve som en ganske simpel greve. Var jeg i det minste prins, ble jeg lettere til sinns. Selv å telle mine penger er ikke så morsomt lenger. Jeg er lei av pomp og prakt, det jeg ønsker meg er makt. Derfor vil jeg ikke vike før jeg styrer kongeriket. Andre tablå. En ond plan settes ut i livet. Julestjernen! Åh, så vakker den er! Ja, ikke sant, vennen din? Gå og hent julestjernen, du. Så blir nok pappaen din, ja, kongen, glad. Ja, det vil jeg gjøre. Men hvor finner jeg den?
gå ut i skogen i denne natt, så er stjernen din. Jeg deler deres sorg, deres majestæt. Stjerne, jeg forbanner deg! Tredje tablå. Maktbegjær kjenner ingen grense. Og nå står det bare én ting tilbake. Stans dette her! Det er en blodig fornærmelse av min person. Her påstår man at det er min skyld at julestjernen forsvant. Jeg krever full oppreisning, og jeg krever disse nesevise gjøglerne straffet. Greven har rett. Ingen kan påstå at han har skyld. Ingen har som han hjulpet og støttet meg i denne vonde tiden. Julestjerne, får jeg deg, sa en gang en liten pike, ville gi et konge. Sang. Kom hit, barnet mitt. Hva heter du? Sonja. Sonja. Sangen din minnet meg om min egen ulykke. Jeg leter også etter julestjernen, men jeg kan ikke finne den. Kanskje jeg kan finne den for deg? Nei, det kan du nok ikke, min kjære Sonja. All verdens vismenn har gjort alt som står i deres makt for å finne den. Og når de ikke kan, da kan nok ikke du heller. Jo, men det kan jeg. Ja, kanskje den er her. Har vært her hele tiden uten at vi har sett den. Kjære konge, la meg få lov. Men vet du hvor du skal finne den, da? Ja, visst gjør jeg det. Jeg går bare til venstre. Til venstre? Hvorfor det? Det er jo hjertesiden.
gledelig jul. Takk det samme. Hvor skal du hen, ta jenta mi? Jeg leter etter julestjernen. Ja, kanskje du har sett den? Åh, nei. Julestjernen har vært borte i mange år. Ingen vet hvor den er. Men Vesla, vær snill og kjøp et julenek av en fattig gammel kone. Jeg har ingen penger, skjønner du. Jeg er akkurat like fattig som du er. Men dette da? Det kan jeg godt ta som betaling. Det er det kjæreste jeg eier. Men du får... Ja, du får ta det da. Dette skal du ikke angre på, vennen min. Vær så god. Adjø da. Adjø. Hvem er du som reker rundt i kongens skoger? Jeg er bare på vei til torvet med nekene mine. Nå, så kom deg og går da. Et øyeblikk. Har du sett en pike i skogen her? Ja, så svar da! Hun gikk den veien. Sonja, du må passe deg. Greven leter etter deg. Hva vil han med meg? Han vil hindre deg i å finne stjernen. Hindre meg? Ja, nettopp. Hindre deg. Hysj! Hva var det? Hørte du det? Sonja! Syn deg! Du kan spare deg, Sonja. Du kan spare deg. Stans! Eller jeg skyter! Helle tusen så helt hjertelig!
Tusen takk for at dere reddet meg. Ingenting å snakke om. Men hvem er du som kommer i julenissens slede? Julenissens slede? Still deg! Akkurat, ja. Men du har enda ikke svart på spørsmålet mitt. Hvem er du? Jeg heter Sonja. Gjør du det, du? Skal du langt, da? Jeg vet sannelig ikke. Jeg skal til julestjernen. Stille! Til julestjernen? Det er langt, det. Du får nok sette deg opp i Karlsvogn og kjøre melkeveien, da, skjønner du. Stille! Du får bli med oss til julenissen. Kanskje han kan si deg veien. Men du må love at du ikke forteller til noen hvor han holder til. Og det gjelder dere også. Mm. Vær så god. Stig på. Så godt det lukter. Han faller av, lar vi tiden gli forbi. Ja, om sommeren er det godt å være nisse. Presanger, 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 presanger. Vi føler oss som fanger av presanger. Vi henger i så lenge vi forlanger presanger. Alle nisser, merke presser, hør det knisser, ingen pisser. Under stresset, ja vi sliter, vi snart biter, vi gir gresset. Kutt ut du, ja.
Jaså. Du er Sonja. Ja, velkommen skal du være. Takk. Er det du som er julenissen? Ja, og i egen person. Men nå må du se å få deg litt mat i livet. Hvor det er godt å se litt ekte matlyst. Men her sitter jeg og drømmer. Jeg må se å komme ut og få levert de siste julegavene. Men hva ønsker du deg til jula, Sonja? Vet du hva? Jeg har aldri fått noen gaver til jul. Hva? Aldri fått noen julegaver? Jeg er hyttebarn, jeg skjønner dere. Det er ingen som vet hvem foreldrene mine er. Ja vel, da skjønner jeg det. Ja, da står du nok ikke på listene våre da. Men den saken skal vi gjøre godt igjen, og det en gang for alle. Du kan få ønske deg hva du vil. Sonja, ønske penger! Lutt med stenger. Slikkedokker. Silkesokker. Gullisdrømmer. Vakre drømmer. Glade smil. Trekkoppbil. Trekkoppbil? Nei vel da. Tenk deg godt om, Sonja. Du kan bare ønske en gang. Ja. Ja, da ønsker jeg at... At jeg må finne julestjern. Ja, sånn at kongen kan få gulltopp tilbake. Det var et godt ønske, Sonja. Et riktig godt ønske var det. Og du skal si at du finner julestjern. Kanskje du kan følge meg til stjernen? Nei. Dit må du gå alene. Men jeg kan gi deg skyss et stykke på vei. Ja, så setter vi oss da, Sonja. Se så. Ja, det blir en klar og fin natt. Og du skal nok finne julestjernen din, Sonja. Takk. Ja, her skilles våre veier, Sonja. Jeg må videre med alle julegavene. Men julestjernen, hvor er den hen? Julestjernen har stått på himmelen hele tiden, den. Det er bare menneskene som ikke kan se den lenger. Men hvis du ønsker sterkt nok at den skal skinne for alle menneskene, så gjør den det. Ja, ja. Lykke til, tappere Sonja. Lykke.
lykke til. Kjære julestjerne, skinn for meg. Skinn for alle mennesker og gjør dem glad igjen. Skinn for oss. Der er Sonja. Og der er julestjernen. Da må jo Sonja være... Greven. Deres majestet, en gledelig nyhet. Jeg har funnet julestjernen. Hva er det du sier? Jeg har funnet stjernen. Julestjernen! Det her, deres majestet. Gledelig.
Der! Vær så snill og kjøp et julenek av en fattig stakkar. Du har ikke noe her å gjøre. Ha det vekk. Jeg gjør jo ikke annet enn å selge julenekene mine. Ha det vekk, sa jeg. Sikkert at ikke du skal ha et nek, store, sterke soldat. Skal her feires jul. Og la oss tenne julegranen. Takk. Takk skal du ha. Når julestjernen skinner igjen, kommer Gulltopp tilbake. Slik er spådommen, ikke sant? Jo, slik ble det sagt. Vet du noe om henne? Ja, jeg gjør det. Jeg kan bringe deg, prinsessen. Ja? På en betingelse. Nå? At jeg får gifte meg med henne. Ja, selvfølgelig. Får halve riket nå å bli konge etter deg. Ja. Vi må ikke gjøre det. Dette er noe som... Herre konge, han har ikke rene ugler i mosen. Han lyver, greven. Han er dyrkdreven. Greven? Nei, greven. For noe tøys. Greven er min beste venn og nærmeste slektning. Det er klart han skal ha kongerike etter meg. Og mer til. Hent penn og papir. Jeg hadde aldri trodd jeg skulle få oppleve en så lykkelig dag mer. Takk. Se så. Stans, herre konge. Det var ikke greven som fant julestjernen. Det var Sonja. Det er blank løgn. Denne kvinnen er en bedragerske. Deres majestet, de må ikke høre på henne. Dette er et komplott. Dette er et komplott imot min person. Greven har rett. Det var han, og ikke Sonja, som fortalte oss at julestjernen er kommet tilbake. Forsvinn!
før jeg lar deg kaste i fengsel. Herre konge, har du sett dette gullhjertet før? Nei, men det er jo det hjertet prinsesse Gulltopp hadde på seg da hun forsvant. Så sannelig. Hvor har du fått det fra, gamle mor? Det har hun stjålet, deres majestet. Det har jeg fått av Sonja, som betaling for et julenek. Julenek. Latterlig. Da vet vel Sonja også hvor Gulltopp er? Spør henne selv, herre konge. Hvem er de? Det er jo prinsessen. Takk. De har ikke forandret dem en smule, deres kongelige høyhet. Jeg kjente dem straks igjen. Nei, du! Hvem er det? Grip ham! Som narren sier, musikk kan brukes til så mangt. Unnskyld, men det var ikke mulig å få sove her, vel? Hent jøglerne! Musikk! I dag skal vi feste så det spørres i 7 kongeriker. Kunne de tenke dem å yde meg en liten dans? Forlatelse, unnskyld. Hvem i all verden var det? Og takk.
Du, hvor er den gamle kona? Den gamle kona? Nei, henne har jeg ikke sett i hele kveld. Og vi må finne henne. Det er jo henne vi kan takke for alt. Ja, det er meg. Det er ikke sant. Jeg ble forhekset da du forbannet julestjernen. Og siden har jeg lett og lett etter Gulltopp. Jeg visste at hun var den eneste som kunne bryte trolldommen og få stjernen til å lyse igjen. Og da du ga meg gullhjertet ditt, da visste jeg at de onde årene var forbi. Kom, la oss gå og se på julestjernen. Den er vakker.